Men jeg skulle til å si, vi må snakke litt om dette med nærhet og avstand i små og store kommuner. Det synes som om det er slik at det er veldig mange som mener at det er lettere å leve i kommuner der det er nærhet til beslutningstagerne. Er du enig i det? Eller er det en slags romantisering av systemet? Ja, ja, nei, jeg synes Tom Cato hadde en god analyse av, egentlig, av det spørsmålet. Det som kanskje er problemet er at offentlig debatt så kommer gjerne påstanden folk i små kommuner er mer tilfredse enn i store kommuner. Og grunnen til at den påstanden kommer, det er at det innebygget i den så ligger da den tanken at slår man da sammen til større kommuner så blir folk mindre tilfredse. Og det finnes det ikke et fnugg av belegg for. Det finnes det ikke noe belegg for. Er det undersøkelser på dette? Nei, altså, jeg husker jeg for 10 år siden skrev en artikkel om det. Jeg så på regjeringens innbyggerundersøkelse, som gjennomføres hvert annet år. Og spør man der folk, alt i alt, hvor tilfreds er du med kommunens tjenester, så er det praktisk talt ingen forskjell på kommunene etter folketall. Dette er også referert helt korrekt i generalistkommuneutvalgets utredning. Så også som Tom Cato var inne på, grunnen til at folk i småkommuner er mer tilfreds, svarer det på spørreundersøkelser. Det har å gjøre med alderssammensetning og utdanningsnivå i småkommunene å gjøre. Altså, du mener at det er lettere å gjøre eldre folk fornøyde? Yes. Det er helt korrekt. Og i tillegg, så, som også da generalistkommuneutvalget godt dokumenterer, småkommunene er mer velstående. De har ekstra inntekter som følge av statlige overføringer, som ikke har noe med det å gjøre at det er mer kostbart å drive dem. Småkommunene er rikere.